trenger ikke lage suppe fra pose når du kan lage den så enkelt selv. Nå skal jeg vise deg hvordan. Og før vi begynner, må vi selvsagt huske å vaske hendene. Du kan bruke den fisketypen jeg bruker, eller bytte ut med din favorittfisk. Husk å vaske alle grønnsakene du bruker godt i rent vann. Nå skal fisken trekkes i noen minutter. Det betyr å legge fisken i den varme suppen eller sausen, men uten at det koker. Dryss over gressløk og smak til med sitron. Dette her var skikkelig godt. Dette burde du prøve.